Litt om låten jeg hadde på start, Hjalmar. Ja. banebryter, og som ble sagt her før i dag, en snøplog, som Oddvar var, som... Og ikke minst, jeg skal ikke glemme en Ola oppe inn på fjellet. Det var et radarpar. I Gudbrandsdalen, og for øvrig over hele landet. Jeg ble fascinert, som sagt, og inspirert av han, og jeg syns jobben de gjorde for gammeldansen vår, den fortjente en låt. Og det var litt spesielt dette her med å komponere en låt til Oddvar Nygaard, for å finne et navn på det. Og på høsten 84 så komponerte jeg den valsen, og han var ferdig ved nyttårsleite. Og kanskje litt på nyåret, i 85. Jeg spilte inn Tom Kasset, som lå ferdig til utsending til han Oddvar. Dessverre ble den sjuk og ble borte. Jeg fant ikke noe bedre navn enn Gammeldansens far. Det syns jeg at han hadde egentlig fortjent. Så Gammeldansens far, som jeg komponerte sjøl, kommer først nå. Og så skal vi spille Skårehopp etterpå. Vær så god. Ha det godt.
Ja, det en god løk. Det forsterket bolvet her, så bare gyng meg skikkelig nå. Ok. Og det blir selvfølgelig å treffe på Ui senere i dag.